veggen henger det klokke, eller nu? På veggen der henger en klokke, og i klokken der bor det en gjøk. En søt liten gjøk i vårt kjøk. Oi, der kommer gjødlingen nå. Kommer den nu? Koko! Der kommer den! Koko! Oh, la la, oh, di, low, oh, di, low, oh, di, oh, la la.